Radioresepsjonen, du snakker med Tore. Hei, jeg er Tore Magnus-Hagen. Det er Peter Childcock fra Childcock Merch som ringer deg en strålende vårdag. Hei, Peter. Hvordan går det med deg? Å, det tusler og rusler, som dere søringer sier. Med meg og med helsa, upåklagelig. Med bedriften Childcock Merchandising andelslag så går det så, som dere søringer sier. Å ja, så det går ikke så bra med deg, eller? Nei, etter at den Louis Samson ble sykemeldt med ME-syndromet, så har ikke alt vært som det skal i bedriften vår. Nei, hvordan går det egentlig med han Samson? Nei, han er så lat, Toremann. Det er det ME-syndromet er. Man blir så slapp i fisken at man bare vil sitte i sofaen og sikre det. Uff da, det er ikke bra. Ja, uff da. Jeg skal fortelle deg at det er uff da. Her fra til banken, da. Jeg ansatte en vikar for han, Louis. Han heter for Tommy Benson, og er også opprinnelig fra de sudanske slekter, akkurat som han, Louis. Men selv om han er svart som natta og blir som en sol, så blir det liksom ikke det samme. Kort om Childcock Merchandising. Childcock Merchandising ble startet opp av meg. Peter Amadia Childcock på det bekymringsløse 90-tall, nærmere bestemt herrens år, 1999. Jeg driver konsernet med god hjelp fra min ME-syke kompanjong, fra Sudans innstørkede steppelandskap, han Louis Samson, partia sengeliggandes. Vi leverer reklameartikler og produkter til en rekke fornøyde kunder, som til eksempel 7-Eleven AS, Norsk Data, Snoopy Grillbar Finsnes, lekeprodusentkonglomeratet Mattel, torsketungeleverandøren Like My Torsken, Prins Sigarett og Tobakkokompani, Kristiania Taxi, majonestubeprodusenten Klemme, Hindukrydderia, Norske Skog, parfymeprodusenten Laila, barberhøvelkompaniet Rud og Rye, kistemakeriet Siste Kiste, Tine Sko mitt herre Kesam, Latvias ambassade i Oslo og Main, Månestråle glamourmodellbyrå for flotte indianerkvinner som ser kort ut for en relativt billig penge, Posten Norge, Posten Sverige, og den nok så farmende sidolartisten Christian Stensen! Ja, noen kunder kommer til, og andre faller fra, skjønner jeg. Ja, det kan du trygt si, Toremann. Vi en bedrift med et enormt kundegjennomtrekk. Det jo egentlig ikke noe fortring, da. Det må jeg innrømme. Vil du kanskje i dag, Toremann, ja, med bakgrunn i Louis Samsons sykdom, og det vanvittige kundegjennomtrekket i min bedrift, i hvert fall vurdere å handle en liten rekke produkter fra meg i dag, hva? Nei, Peter, jeg tror ikke det, altså. Ja, med en liten plastikkam med logoen til radioprogrammet dette på, eller en liten nøkkelknippe med en liten laser på som du kan lyse med, eller nøkkelring i fløtt metall, eller en skrivepenn som er sånn at det er en fullt påkledd dama inni, men når du skriver så faller klærne hennes av, og hun er naken, og når du sturer opp ned igjen, så er hun fullt påkledd igjen. Det er kanskje nakkangers, pangebang, rumpetaska, mobilskins, rokkasakka, skikkelig kule musmatter med bilder av radioresepsjonen på langsleeves, shortsleeves, kapsa, vimplaka. Vet du hva, Peter, jeg stopper deg der, ja. Vet du hva, jeg i såpass godt humør i dag, ja, at jeg skal bestille en plastikkam av deg. Gjør du det, Toremann? Det gjør. Du bestiller et parti med plastikkamma. Det et skikkelig populært produkt. Hvis alt har gått etter planen, så går alle nettkamma og greier som en childcock-kam as we speak, Toremann. Hvor mange rå plastikkamma med logoen deres på bestiller, Toremann? Nei, jeg tenkte et par stykker. Nei, du kan ikke bestille et par stykker. Det koster 1,50 å produsere, selv det for 15 kroner stykker. Du fjoller med meg som en liten fjollekopp nå. Eller hva, Toremann? Enten tusen små plastikkamma, eller mer enn det. Nei, da kan det være det samme, egentlig. Ja, men du kan ikke bare... Skal du med bare tre plastikkamma? Nei, jeg skal vel greie meg, da. Å, din satan, sønn, Toremann. Du kiler meg på pungen, men gaper aldri over. Jeg skal sende deg kammeren din kvisling, du. Jeg hater deg og elsker deg samtidig, Toremann. Jeg hater og elsker deg, Peter. Altså, ha det bra. Ja, det er legg på nå. Ha det.